Tekken ska till att vinna. Nej, inte helt enda. Man måste vinna. Shit. Ja. Ja. Ser som att vi börjar här. Ja. All right. Är inte så väldigt känd för dessa spelarna. Nej. Chipspelare Mega Man, han har ju haft en strong showing idag. Ja. Ja, ikke sant. Chipspilleren, ja, for det en karakter, og ikke at han lager mye chip damage, liksom. Nei, høy tempo, rush down. Ja. Nice. Kommer med mix, vil ha deg gjøre det. Det litt sånn mer midrange, vil holde ute. Ja, ikke sant. Ikke sant. Ja, lange pokes. Starta, starta med perfect. Ja. Nice. Tar ikke helt annet. Ja. Nei, jeg kjenner ikke noen av disse navnene heller. Du mangler liksom de, de som vanligvis Grand Final Suspect, sånn som Katte og Magic og Signe, kanskje, jeg vet ikke. Du også kan jo også være... Det ganske jevnt, men jeg ville sagt at Magic og Katte, de er top dogs her, liksom. Ikke sant. Men nå jo begge av de borte, så nå har vi masse options. Og litt mer interessante. Ikke sant. Så det mer interessante. Ja, det noe nytt. Something new to the table. Backdasher til Mangrove, men blir ikke noen punish. Sterk start, men han må vinne to sets for oi, oi, oi. Å komme seg unna. Ja, det en lang climb. Ja. Spørsmål til hjørnet. Ja, jeg skjønner det, men øl, mat og grønns, spis med og sikker. Ja, Erfond duger også, ja. Erfond duger også. Spill med og få masse kaffe også. Må ha høyre da, når du får svare. Må ha høyre når du får svare. Jeg skal bare kommentere litt, og så kommer jeg. Ok. Vi ser en putt på en DP. Smart for han på fyr. Ja. Oi, catcher back. Det super. Ja. Ser nesten ut som at vi får en bracket reset. Ja, artig. Det jo, Mega Man ser ut som han bare pløyer, liksom. Ja. Hvem var det som sendte den ut i Losers her? Det var... det var Whitman. Ja, det var... Har en rematch, ja. Det rematch. Det som at man lærte seg litt fra i sted. Ja. Faust litt rar å spille mot, sikkert. Da måtte bare adapte litt rar. Eller? Faust har litt RNG i seg også, ja. Så det mulig. Men hvis du kommer deg inn, så sliter han litt med å få det av. Ikke sant. For Chip nok den beste karakteren til å gjøre av det. Ja. Ja, men han på ballen, han godeste Faust også. Big Bang. Ja. Oi, treffer han med reversal. Ja. Ser det som det her fort vekk game. Ja. Ja, det var bra. Det var opp til Big Bang tilbake på der vi har en kamp, som de sier. Fint å se frem og tilbake. Ja. Åh! Førstrud holder pinnen i hjørnet. Først tar presset nå. Ja, han fant. Får han veggen da. Det bryter han gjennom. Vank, epi, pressure. Ja, nei, det tilbake.
Wow, for et comeback! Ja. Set point? Ja, det set point. Ja, ta det rolig og... Oh. Vi tok den reversal. Fortsatt er sånn. Og bak i neutral. Midtman kan fortsatt gjøre det her. Ja. Og. Får han punish? Nei, men han treffer med overhead full screen. Wow. Nice. Cross-upen. Ja, litt truffet. Nå det close her før det blir reset. Bare en liten missen på den, han burser seg ut. Wow. Invincible startup super. Oi. Wow! Ja. Oi. Her har vi den. Og bomber akkurat. Takker for noen. Hey. Lockercrosset. Åh. Oh. Har det seg i hjørnet. Oh, for... Oi. Hva? Han catcher delay for counter trap. Oi, for frame trap, men throw. Vikmang. 2-2. 2-2. Tournament point. Det var comeback for, eller reversal for Vikmang her. Ja. Så spørsmålet om man kan gjøre det helt inn til å stikke av. Han har muligheten til å vinne det gamet her. Oi, mister vi den. Burster den altså. Oi. Kommer en burster rett tilbake. Åh. Ja, dropper combo, men blokker reversal. Oi, det killen? Han bomma litt på killen der, men... Nei, ja. Men det går. Ja. Sånn. All right. Ja, det reset point. Reset eller tournament her. Det for seg av. Får i veggen. Kommer akkurat for å throw him. Holder den i veggen. Ja. Det vel en touch fra vei til å treffe. Er det kill? Det en tournament reset. Det var ikke. Så da... Hva gjør jeg med navnet da? Bare fjerne losers-grenner? Ja, nei, du setter på en loser på han også. Ja. Bare resetter vi her nå. Ja. Ja. Det en knapp der som heter score reset. Ok, da vet jeg at du får neste gang. Kom. Da vi tilbake igjen, og så kan vi sette på en liten... Ja, det et helt nytt set. Altså, Chip holder det gående her. Her kan han spille rolig med så mye life lead. Men han klasser ut. Ja. God start fra vekk. For han første runden, eller nei. En er. Ikke en helt runde. Mm.
big counter head starter. Nå har vi vært akkurat som Lise. Åh, Lise? Ja, ok. Veldig nærme. Da vi på norsk, jeg på engelsk. Ja, nå sagt, kom hit så ble det litt på norsk sammen. Ja, da tar vi litt norsk, jeg tenker videre. Ja. Ja. Fast ser jeg ikke så ofte om dagen. Nei, og heller ikke chip. Nei, det sjeldne karakter vi ser her. Ja, altså, jeg følger ikke med på Guilty Gear så mye, men jeg merker at det de to karakterene du ser minst av. Ja. Oi, hva skjedde her? Første game gikk der til Mega Man. Mhm. Det Grand Finals. Ja, vi har on time schedule, forelegger. Det bra. Ja. Helt start fra Vikman. Se på det. Han kommer seg ut av hjørnet. Den blir slått på. Gjett inn til andre hjørnet. Nei, det vet ikke, men det mye kravling her fra Faust siden her. Ja. Jeg vet ikke helt hva gameplanen er, men man prøver liksom å skoke inn med low moves. Men jeg vet at Mega Man har en karakter som gjør å ha mest shenanigans med ninja og stuff her. Kommer til veggen, tar den gamen der. Ja. Mega Man ser til å climb og climb det her. Tenker jeg det, altså. Mega Man takker meg til Vistan, i sted. Ja, rematch. Og nå Grand Finals og Reset samtidig. Ja, har lært seg et par ting. Husker du scoret på den første Grand Finals? Det kan du opp til scoret. Det husker jeg ikke. Da får vi backtrack i det. Ja, det får vi gjøre. Kanskje de husker det, tror jeg. Eller så kan vi gå tilbake på det. Det jeg sjekker imens, men vi må rekke det mens vi kommenterer det samtidig. Ja, det ser det nesten ut som at han blokker allerede. Oi, broke we wall her nå. Det mye skade her nå. Mega Man, han har full on attack mode her. Nei, Mega Man vil ikke at han skal få noe åpning fra en person. En gang. Jeg vet ikke om de bombene her, men de ser ekstremt farlig ut. Og RC cancel. Oi, der fikk han connecta, men han gikk med kombo ut av den. Ok, bøsta seg ut av den problematikken der. Det så mye som skjer, ja. Åh, super! Åh, det var nice fake out det der, altså. Så en liten high-low ut av den. Ja. Her er Mega Man på 2, og er inn på match. Ja, nett der. Tournament point? Nesten tournament point. Kjører på igjen. Mega Man har... Inconfirm. Ja, det ser ut som Mega Man har det. Ja. Mega Man har no chill, så han kjører fullt. Han har litt på midten der, heldigvis. Det går bra. Ok, kom etter her. Det er så jemt da, mellom de to. Åh, oh, da spiser han opp. Ja. Tar den hele livet? Nei, nesten. Super. Åh, setter for Iron Super. Oi, kom igjennom. Åh, hva skjer? Han lander Meteors, så da skal ikke Chip få lov til å gjøre han. Ok, det var smooth. Ja. Åh, bare se om jeg kan backtrack i hver sted. Var det 1-3 til målet da, den før? Det ser kanskje sånn ut. Nei, det var det ikke. Jeg tror det var 3-2. 3-2 til Mega Man, ok. Da er det bare oppe til jeg skal gjøre. Åh! Litt truffet av reversal. Er han det? Oi, det der trynet der så ikke godt ut, ass. Nei. Ok, hvis det er nå du skal avgjøre Mega Man, så er det nå. Blokker han! Åh! Åh, kommer seg ut av den! Åh, counter! Han burst deg ut! Vi hørte han bare der. Hørte han godt! Prøver alt han kan! Åh, en liten hero burst! Åh, nice block! Åh, nice stopper! Åh, bomma på... Åh, nice defense! Ok. Men... Skal vi se om han klarer å close ut nå? Ja, dette er nå... Glad for han, vet du. Vi counter ut den! Oi, det er jeg så glad til her nå, det er krise. Altså, her oppe her, ok, nice block. Kommer vi igjen nå, åh, det er kanskje, det her skal bli vondt. Kommer seg inn.
Blocker bra. Okej, okay, counter igen. Åh, rätt in det här kan vara det här. Jag tror vi satte själv in I danger mode här nu med den. Har vi ett kill. Ja. 1 2. Ja. Nej, du fortsatt chanser? Ja, jag tänker det. Du går in right down to the wire. Bara lägga till nästa så är vi klar. Ja. Okej. Okay. Kom in med spröta, men också mer. Åh, också spröta är det där. För den är på fyr, då må chipen nästan bara blocka. Okej. Okay. Åh, för beaters. Åh, tiffen. Men den connectar inte. Jag så skönt inte heller vad som skedde. Nej, han fast har sån RNG så item toss. Mm. Och där landar meteor som är den rejäla. Så den bara täcker sig. Det var så lätt och sett heldig då. Ja. Där det base on lock. Okej, då skönjer jag det. Lite heldig på mig man där. Ja. Afroman, let's go. Okej, kommer sig in nu. Ja, det är skateboard. Det ser lite suspekt ut alltså. Megaman sliter här. Detta ser inte bra ut. Se, här Big Man funnit koden. Han prövar in med super. Ja, fin punish. Där är det 2-2. Detta är lång väg också. Detta är lång väg. Sista game. Ja. Hva som skjedde det? Det ikke fra oss, det fra storskjermen. Ja. Går du å fikse? Ja, da sitter jeg her og kommenterer videre. Ja. Han bør se rett ut, vil ikke ha seg I hjørnet. Plukker ut trompeten. Ja. Går for en throw. Går for Iron Toss. Det blir depa I trinne. Super. Bomben der. Holder seg på bakken. Ok. Nå, treffer command grabben. Kan RC ikke skilt. Trenger det ikke. Nå har jeg misset. Nei, nå vi... En runde unna for Mega Man tar Grand Panther. Ja, om ikke vi får final run da, det ser som det skjer. Oi, fikk Meteor, men han klarer å løpe seg unna. Og han får fortsatt knepa inn. Nå, nice anti. Kommer spins her. Big Man har pizza, altså. Kommer inn med kniven. Holder han seg ut. Åh, nice, han inntrykker. Ok, Mega Man har lang vei å gå. Det var runden. Så da vi inn på final round. Ja. Final round, men fast. Etter all harde jobbingen av Mega Man har gjort, skal du misse på den siste delen, eller skal du få det til den killen her nå? Og spise den opp? Nei, jeg fikk en punish på overheden. Ok, du har jo veggen der. Dette skal bli stygt nå, altså. Mega Man kommer ikke seg ikke. Ok, han kommer seg ut. Oh, connecter en combo. Nydelig. Han burser seg ut. Ok, han får til en low scene. Kommer de med RC? Ok, dette må du må... Ok, hva er det mix? Tilbake til neutral. Er det her død? Ja. Ja, hvis han ikke dropper. Nei, han droppa. Men og, han får reset into command pro. Ja, GG's. Der har vi vinneren. Ja, så Mega Man han fikk til den også. Det har spilt av begge to. Det var veldig close. Ja. GG's. GG's.